nok åpnet svakere enn det de hadde håpet på, men har allikevel et godt lag som kan være med å kjempe om ikke om opprykk, så i hvert fall om kvalifiseringsspill denne sesongen. Da trenger femte runde. Det er en hengekamp, kamp som henger igjen fra helgen mellom Skeid og Hønefoss på Bislett. Og Skeid har jo åpnet sesongen veldig bra. Om han skulle score, så vil han tangere Hønefoss sin skåringsrekord med 66 mål. Skårer han to, så er han mest skårende i Hønefoss gjennom tidene. Tre mål så langt i år på Saliti. Det samme har med seg 400 kamper for Hønefoss Frode Lafton. Av Kalverden der. Einen og Nestorn på Hønefoss-laget. Breiva er jo en av de som står for rutinen da på Skeid-laget, sin sjuende sesong i klubben. HamKam, som de fleste ventet, skulle dominere. De har allerede tapt. Iti også går ned fortelling utenfor bildet. De klinket nok i hverandre der. Vi ser det. Ny god dødball for Skeid. Går bort til Valø. Skal vi se om han har rett i det. Ja, det er uansett en hodeløs takling, som er her av Lafton. Så er det Lafton på andre siden som setter inn 2-0 uttagbart nede for får han ikke sette rekord i dag. Det blir 5 kamper, og vi har 2 seier på de siste kampene, så det ser bra ut, men det er en lang sesong, og vi må bare jobbe hardt videre.